I denne undervisningssekvensen skal vi ta for oss resultatbudsjettet og se på hvordan det kan være et verktøy for å tallfeste og planlegge neste periode. Anbefalt bakgrunnskunnskap er at du tidligere har vært igjennom modulen for tilleggskalkulasjon og bidragsmetoden, eller alternativt har kjennskap til dette fra tidligere. Videre bør du ha kjennskap til hvordan en produksjonsbedrift er organisert og fungerer. Du bør ha basis regnskapsforståelse, og du må kunne prosentregning. Målet for undervisningssekvensen er at du etter å ha sett den kan lage et resultatregnskap basert på bidragsmetoden. Hvordan lager vi så et budsjett? En mye brukt metode er at man tar utgangspunkt i historikken, altså tidligere resultatregnskaper, og legger på eksempelvis 5% og får fram budsjettet for neste år. Dette er jo en lettvint måte å gjøre det på, men den har absolutt sine svakheter, da den forutsetter at alle kostnader øker i takt med salget, at det er en stabil produktmiks, noe som betyr at man produserer de samme type produkter i budsjettperioden som man har gjort tidligere. I tillegg så forutsetter det at prisøkningen er lik på alle innsatsfaktorene som bedriften kjøper inn, og på de produkter eller tjenester bedriften produserer. Ingen bedrifter lever i en så enkel og forutsigbar verden. For de fleste vil prisøkning på egne produkter være forskjellig fra prisøkning på innsatsfaktorer. Produktmiksen vil endre seg fra år til år, og salgsvolumet vil gå opp og ned med konjunkturer og etterspørsel i markedet. Hvordan kan vi så lage et bedre budsjett? Det vi må gjøre er at vi må vurdere forventet utvikling framover i stedet for å se på fortiden. Vi må vurdere salgsutvikling, prisøkninger på egne produkter og innsatsfaktorer. Vi må vurdere muligheten for forbedring av egen produktivitet. Vi må se på bemanningssituasjonen framover. Vi må se på kapasitetsbehov i forhold til lokaler og maskinpark, bilpark osv. Før vi fortsetter budsjettarbeidet, bør vi vurdere hvordan budsjettet skal organiseres. For det første bør det ha oppsett som driftsregnskap og kalkyle for å sikre en god budsjettoppfølging. Vi må bestemme hvordan budsjettet skal periodiseres, om det skal være per måned, per kvartal eller noe annet. Vi må være sikre på at budsjettet er samkjørbart med økonomisystemet for å forenkle det videre arbeid. Videre må budsjettet være forankret i marked og kunder, og ikke minst forankret i kapasiteten bedriften har. Hvis vi da først ser på budsjettering av inntekter. En salgsinntekt er antall enheter solgt gange med pris per salg. Antall kan være timer, prosjekter, oppdrag, produkter, mens pris kan være timepriser, prosjektpriser, oppdragspriser, produktpriser. Skal vi se framover, er det viktig å se utvikling både i salgsvolum og prisutvikling. Mange bedrifter har ofte et stort produktsortiment, og det kan derfor bli meget komplisert å lage et budsjett hvor man tar hvert produkt og ganger med forventet pris for å få fram budsjettert salg. En måte å løse det på er å slå sammen produktene til budsjettprodukt. Produktmarkedsmatrisen kan være et godt verktøy for det, hvor man da kanskje kan se på et produktområde og et markedsområde, sånn som eksempelvis bord til bedriftskunder, og definere det som en kostnadsbærer i budsjettet eller et budsjettprodukt. Spørsmålet blir da å vurdere hvordan dette produktmarkedsområdet vil utvikle seg i forhold til forbruk av varer og tjenester og prisen på varer og tjenester. Når vi har definert budsjettproduktene, kan vi fortsatt arbeide med å budsjettere inntekter. Budsjettproduktene våre kan være produktgrupper, tjenesteområder, oppdragstyper, prosjekter eller kombinasjoner av dette. Mengde vil være antall, vekt, eksempelvis kilo, antall meter, antall timer, minutter osv. Prisen vil da være pris per stykk, per kilo, per meter, per time. Og mengde ganger pris gir oss salgsinntekter. Når vi har gjort dette, bør vi stille et par kontrollspørsmål. Hva er kapasiteten til transportmidler, personal og anlegg, og står salgsinntektene i forhold til denne kapasiteten? Neste steg vil være å budsjettere de direkte kostnadene. Budsjettproduktene vil være de samme. Forbruk for hvert enkelt budsjettprodukt kan være antall, kilo, meter, timer. Og prisen vil være enhetskostnaden for den ulike innsatsfaktor i budsjettproduktet, som eksempelvis timelønn, sosiale kostnader og priser på øvrige innsatsfaktorer. Forbruk ganger pris vil da gi direkte kostnader.
Igjen må en stille kontrollspørsmål om kalkulerte arbeidstimer eksempelvis står i forhold til de bedriften faktisk disponerer. Dette er en omfattende og tidskrevende måte å budsjettere på. Den krever mye detaljinformasjon om forbruk og priser på innsatsfaktorene. Det finnes imidlertid en enklere måte å budsjettere direkte kostnader på. La oss forholde oss til møbelproduksjon og si at vi skal budsjettere direkte kostnader for budsjettproduktet stoler til privatmarkedet. Regnskapet viser oss følgende historikk. Salgsinntekter i regnskapsåret er 10 millioner, direkte materialkostnader er 3 millioner, og direkte personalkostnader er 2 millioner. Vi kan enkelt beregne at direkte materialer utgjør 30% av salgsinntekter, og at direkte personalkostnad utgjør 20% av salgsinntektene. La oss si at salgsbudsjett og salgsmål for neste år er 12 millioner. Med samme forbruk i prosent av salget som for regnskapsåret får vi da 30% direkte materialkost, som gir 3 600 000, og 20% direkte personalkost, som gir 2 400 000. Denne beregningen er langt enklere enn den jeg viste i sted. Den har imidlertid sine begrensninger. Den forutsetter nemlig at prisstigningen på stoler er lik prisstigningen på materialer og timelønn. Men det er mulig å legge inn endringer i forbruk av direkte kostnader i forhold til salg. La oss se hvordan det kan gjøres. Fortsatt har vi regnskapet på 10 millioner i salgsinntekter, og vi har budsjettmål for neste år på 12 millioner. Våre vurderinger av bedriftens situasjon og omgivelser tilsier følgende endringer i forhold til regnskapet til neste år i budsjettåret. Materialkosten øker med 1 prosentpoeng mer enn prisen på stoler neste år. Produktivitetsbedring på grunn av nye investeringer vil gi en produktivitetsgevinst på 2 prosentpoeng i budsjettet. Hvordan korrigerer vi prosentforbruket på direkte materialkost og personalkost i forhold til disse opplysningene? For å finne de riktige forbruksprosentene i budsjettet begynner vi med å korrigere regnskapet for forventet endring. Det vil gi oss de riktige forbruksprosentene i budsjettet. Utgangspunktet er fortsatt 10 millioner i salg, som i regnskapet. Når materialkostene øker med 1 prosentpoeng mer enn prisen på stoler neste år, vil det bety at vi må heve direkte materialkost med 10%. Altså vi tar 3 millioner og ganger med 1,01, som gir 330. Og det gir 30,3% i materialforbruk. Og 30,3% i budsjettet gir materialforbruk på 3.636.000. Produktivitetsbedringen vil gi en 2% forbedring på direkte personalkostnader. Det vil si at personalkosten synker med 2%. Da får vi direkte personalkost i regnskapet er 2 millioner, minus produktivitetsforbedringen som er 2% av 2 millioner, som er 40, og da får vi en kostnad med innberegnet forbedring lik 1.960.000. Og den vil da utgjøre 19,6% av salget. Overfører vi den til budsjett, altså 19,6% av 12 millioner, får vi da for neste år en direkte personalkostnad på 2.352.000. Indirekte variable kostnader varierer med salgsbudsjettet, men de kan ikke knyttes direkte til en solgt tjeneste. I kalkylen bruker vi tilleggssatser for å beregne de indirekte variable kostnadene, og det kan vi også gjøre i budsjettet. Her har vi et eksempel hvor vedlikehold av maskiner beregnes som en tilleggssats av direkte personalkostnader i kalkylen. Da kan vi på samme måte beregne vedlikeholdskostnader maskiner i budsjettet ved å ta totale direkte personalkostnader og gange med tilleggssatsen fra kalkylen. Alternativt kan man i stedet vurdere reelt behov i forhold til budsjettert salg for de ulike innsatsfaktorene. Spørsmålet blir da, hvilke vedlikeholdskostnader betyr budsjettert salgsvolum? Som kjent er faste kostnader uavhengig av salget, men beskriver kostnadene ved virksomhetens kapasitet. Spørsmålet er, hva vil neste års kapasitetskostnader bli? Utgangspunktet vil selvsagt være foregående eller inneværende år. Forventet prisstigning vil selvsagt påvirke de faste kostnadene. Det samme vil planlagt kapasitetsutvidelse. Et godt eksempel er husleie. La oss si at vi skal ha samme areal som tidligere. Ifølge leieavtalen skal husleien justeres med endring i konsumprisindeksen. Forventet endring i indeksen er 2,5%. Da vil husleiebudsjett bli lik årets husleie ganger 1,025. Et annet eksempel er leasing. Budsjettert leasingkostnad vil være gjenværende leasing på biler, maskiner og lignende, pluss leasing på nye planlagte investeringer.
Etter å ha vært igjennom salgsinntektene, de direkte og indirekte variable kostnadene og de faste kostnadene, kan vi sette opp et budsjett som vist her. Denne bedriften har tre budsjettprodukter, stoler, bord og skap. Budsjettproduktene budsjetterer vi ned til bidragsnivå og summerer det ut til totalen, mens de faste kostnadene regner vi bare på total. Vi får et samlet dekningsbidrag på 7.797.000. Vi trekker fra alle de faste kostnadene og får et driftsresultat på 1.257.000, trekker fra rentekostnader og får et resultat før skatt på 917.000. For løpende budsjettoppfølging gjennom året fordeles budsjettet på regnskapsperioder, som eksempelvis per måned. Hvordan fordeler vi ut salget? Vi kan budsjettere salg per måned, eller vi kan bruke fordelingsnøkler, basert på vurderinger, erfaringer, arbeidsdager per måned, osv. Variable kostnader fordeles i henhold til forbruk, i og med at de variable kostnadene utgjør jo sin prosent av salget. Hvordan fordeler vi faste kostnader? Jo, faste kostnader er jo faste. Vi har jo husleie selv om vi stenger bedriften og det er ferie. Derfor deler vi på 12 og fordeler ut jevnt over året på denne måten. Da har vi fått et budsjett som vi kan bruke til regnskapsoppfølging gjennom året. Kan du nå sette opp et resultatbudsjett hvor neste års planer tallfestes og som gir grunnlag for god oppfølging i bedriften din? Takk for meg.